Hei, dette er Bjarte og Sondre fra Social Suicide, og du ser på pitcam.tv. Hei, dette er Bjarte og Sondre fra Social Suicide, og dere ser på PitTV. Hei, dette er Bjarte og Sondre fra Social Suicide, og dere ser på Hei, vi er Social Suicide. Jeg er Sondre, det er Bjarte. Vi spiller Social Suicide, og du ser på pitcam.tv. Yeah! Hei, dette er Monika fra Pitcam, og jeg er her med Bjarte og Sondre fra Social Suicide. Riktig. hvordan har det gått til nå på turnéen? Det har gått veldig bra. Altså, det er jo alltid sine utfordringer å spille først på kvelden når det er så mange store, fete band etterpå, og så være det minste som ikke så mange har hørt om, men føler vi har hatt ganske god respons mange steder, og vi er absolutt igjen for det sånn spillemessig, og vi blir et bedre band av det her, det merker jeg for all del. Et turné med Comeback, det må jo være ganske så stort for dere. Ja, absolutt. Jeg er egentlig alle i bandet, kanskje spesielt meg, har vært fan av de i hvert fall 5 år, sånn, et av yndlingsbandene på mange måter. Så jeg kunne ikke vært mer fornøyd med enn å dele scenen med de, liksom. Hvordan endte dere egentlig opp på den turnéen? Det var gjennom at vi ble signet på det bookingselskapet Avocado Booking. Og så var det noen greier med at han, Marco, som han ene heter der, hadde vist platen til Comeback Kid, og så hadde de likt den, og da ville de ha oss med på turné, så det var kjekt. Dere er jo fra en black metal-by, må vi få lov til å si. Hvordan er det der? Folk er jo helst sånn, når de hører om Bergen, så er det black metal. Og Norge generelt. Hvordan er det å være et hardcore-band fra Norge? Fra Bergen. I og med at det ikke er så mange som gjør den greien da, så tror jeg du har litt igjen for det i form av oppmerksomhetsmessig og sånt. Og det er litt lettere å stikke seg ut og bli lagt merke til når det ikke er 1000 andre band som gjør akkurat den samme greien i området ditt. Så det er jo en fordel. Så har du jo også selvfølgelig veldig mange som sant, black metal kids og det, som ikke helt fatter greien da, hva det går i. Men det har jo aldri vært målet heller at, liksom, å konvertere de til å bli åpen for vår musikk. Men det går som regel greit, men som sagt, jeg tror vi har igjen for at det ikke er så veldig mange av vår type der. Er hardcoren i Norge en på vei oppover? Jeg tror kanskje ikke det. Jeg tror det er sånn slakk rett frem, kanskje litt nedover linje. Jeg tror ikke det er oppover. Vi hadde jo J.R. Ewing på Starcore, som liksom var rimelig store, de husker jeg så her nede også. Og så band som Bonilla Reach og sånne, det er jo, uansett, scenen er vel større nå i Norge enn hva han var han ikke det? Jo, jeg tror at folk i hele tatt vet eller snakker om hardcore og liksom at de i hele tatt skriver om det i skriver om hardcore-band og sånt på NRK-lydverket og generelt sett i media i Norge, det er jo noe som har forandret seg veldig, vil jeg tro. Jeg tror bare på noen få år så har det vært mye mer vanlig. Der sto Remi og flekket magen bak deg. Yeah. Dere slapp debutalbumet deres i fjor. Yeah, Broken Pilgrims. Hvorfor det navnet? Det er kanskje ikke Bjarte svar på. Svar på noe, du. I dag er det visst jeg som er i humør. Broken Pilgrims, det var på en måte, det handler bare om å føle at du taper i det du holder på med, men allikevel nekte å gi opp, selv om man føler at det ikke kommer noen vei. Det var veldig sånn, den følelsen, i hvert fall jeg satt med når jeg skrev låtene, jeg skrev mesteparten av musikken da, til platen, at søren, dette her går i dass. Dette her blir ikke fett. Og, så det var en dyster periode, sånn musikalsk sett da, på mange måter. Så det har vel sitt utspring derfra. Men det ble jo fett da. Dere har jo fått helt vanvittig bra kritikker, både i Norge og i utlandet. Var det overraskende? Sondre? Jeg synes det var litt overraskende. Jeg hadde ikke så veldig mye forventninger til platene. Jeg var veldig fornøyd med han selv. Men det er liksom ikke den der straightforward-platen, liksom. Så var jeg litt
Jeg hadde egentlig ikke så mye å si for selv om han fikk bra kritikker, men det er fett når han får bra kritikker, liksom. Hva er planene deres fremover nå da? Dette året? Sommeren? Vi har ikke fått så veldig mye festivaler og sånt i sommer, sånn som det ser ut nå, så det, men vi har veldig mye nytt materiale på gang da. Så vi er hele tiden hjemme og øver på nye ting og spiller inn demoer og hører på det og sånt, så forhåpentligvis er målet er å være ferdig med å skrive platen i slutten av dette året, altså oppfølger platen, og så begynner å spille inn ganske tidlig på nyåret da. Til høsten håper vi å turnere mye også, og den stilen, men vi jobber veldig mye med nytt materiale og har veldig mange nye sanger på gang som vi har i mye større grad tro på egentlig enn det forrige. Det føles veldig som nå har vi begynt å liksom, hva skal jeg si, nå har vi begynt å finne ut hva vi helst liker å spille. Liksom. Mye gøyere å spille det nye og sånt, så vi, det er det vi driver med, merker nye ting. Hva er drømmen? Jeg hørte at dere ikke akkurat, det er ikke det å bli berømt som jeg leste i et eller annet sted, det er ikke det som er det store. Hva er det bare å kunne leve av det, eller? Det er egentlig ikke så viktig å kunne leve av det heller. Det er, jeg er egentlig fornøyd så lenge vi kan mekke, så lenge vi kan skrive låter sammen og produsere noe som vi selv er så kvelertak ut av, som spolerer intervjuet i bakgrunnen. Jeg prøver å svare her. Nei, så lenge vi kan skrive låter og mekke ting vi er stolt over selv, og at noen i hele tatt gidder å ta det opp og høre på det, så er jeg kjempefornøyd. Og så kan du få lov til å fortelle hvorfor bør folk komme og se på dere? Jeg håper jo folk kommer fordi at de liker det, egentlig. Hvis du liker bandet også, så er det fett å komme og se på det. Liksom. Hvis du ikke kjenner dere, hva er det? Bør du sjekke oss ut, liksom. Kjempeflott. Takk skal dere ha.